Velkommen til adventstund her i Åsane kirke. Hei, det er 17. desember i dag. Og det er 7 dager igjen til julaften. Vi tenner 3 lys og synger adventssangen sammen. Nå tenner vi det 3. lys. Det er et hellig tall. Vi venter på at kongen vår skal fødes i en stall. I går ble vi litt bedre kjent med Sara, som bor i det lille huset på elefantryggen. Og i dag skal vi høre mer om Sara, og vi skal også høre om 2 personer som du sikkert har hørt om før. Josef og Maria hadde brukt mange dager på reisen fra Nazaret til Betlehem. Nå kjente Maria at det nærmet seg tida for at barnet skulle bli født. Og derfor bestemte de seg for å gå videre når det var blitt mørkt. De gikk så fort de kunne, for de ville nå fram til byen sånn at Maria kunne være i hus når barnet skulle bli født. Og fullt så fort gikk det ikke med de 3 kongene. De gikk bare et kort stykke om dagen, og så stoppet de og begynte å diskutere. Og Sara kjedet seg, for hun hadde jo ingen barn å være sammen med. Men hun hadde fått en liten eselunge som hun lekte med, og den fikk lov å være hos henne på elefantryggen. Når Sara ble løftet ned på bakken, så fulgte følget med. Og det travet etter henne hele tiden. Denne natten hadde Kaspar og Melchior og Balthazar det ekstra travelt med å tyde stjerner. De gikk bare noen få skritt, og så stoppet de. Og mens de diskuterte hvordan de skulle forstå det de så på himmelen, tok Sara en liten avstikker over en haug. Og eselet dilta med. Sara fant rare blomster som hun plukket og tok med seg. Og hun fant fine steiner som hun la i lommene sine. Men da hun omsider tenkte at det var på tide å gå tilbake igjen til følget sitt, så husket hun ikke hvilken haug hun hadde kommet over. Hun hadde rotet seg vekk, og hun ble ganske lei seg. Og litt redd. Hun klappet eselet på halsen og sa, «Nå har vi gått oss vill, og jeg vet ikke hvor vi skal gå for å finne frem til folk. Men kanskje du er flinkere enn meg å finne veien. Nå får du gå foran, så er det min tur til å dilte etter deg.» Eselet forsto nok hva hun sa, for det kikket seg rundt og begynte å gå. Rett mot den store stjerna. Når Kaspar og Melchior og Balthazar endelig var ferdige med å tyde stjerna, satte de følge i gang igjen. Søvnige kameler reiste seg og ruslet bortover markene. Ingen tenkte på Sara. De trodde at hun lå og sov i huset sitt på elefantryggen.